Det finns jo utrolig mange bærekraftige satsninger nå. Hvorfor skal en kunde velge Omesto Footprint? Ja, det et godt spørsmål. Jeg tenker det hvert fall tre liksom, overskrifter til det. For det første så har vi en digital løsning som i stor grad datadrevet, så det gjør det effektivt og gir høy kvalitet og objektivitet i dataene som skal presenteres. Og for det andre så ser jeg at de fleste konkurrentene har enten det ene eller det andre. De har enten åpenhetsloven, eller klimaregnskap eller bærekraftsrapportering. Men vi har alle tre tingene i en løsning, så du går inn en gang, legger inn en gang og kan trykke ut de rapportene du trenger. Og for det tredje så vi et konsern som har lang erfaring med finansiell rapportering og som IT-leverandør, så vi har utrolig mye kompetanse å spille på når det gjelder det å samle data, strukturere, rapportere og hvordan man tenker finansiell rapportering, at vi legger opp klimaregnskap og bærekraftsrapportering på samme måte. Vi gir god innsikt da, til ledergrupper og styrer og så videre. Denne løsningen gir veldig god innsikt og at man kan ta da godt fundamenterte valg og ikke bare at man leter litt i noen bærekraftsmål, men virkelig går ut fra virksomhetens karakter og hvordan virksomheten påvirker og blir påvirket av klima, miljø, mennesker. Og så får man et styringsverktøy sånn som CFO-ene og toppledergruppene er vant til å forholde seg til, sånn at de kan jobbe med bærekraft på en like strukturert måte som man jobber med virksomhetsstyringen for øvrig.